Andre gradsligninger, ABC-formel. Dette er definisjonen på en andre gradsligning. Legg merke til at en andre gradsligning kan skrives på formen f av x er lik ax i andre pluss bx i første pluss cx i nullte. Fordi at x i første er bare x, og x i nullte det er bare 1. Slik at denne formen og denne formen av en andre gradsligning er helt ekvivalent, de er helt lik. Dette er et eksempel på en andre gradsligning. I det tilfellet her kan vi legge merke til at koeffisienten foran x i andre er 1, altså a lik 1. Koeffisienten foran x i første, eller bare x om du vil, er minus 6. Og koeffisienten c er bare 5. Hvis vi plotter en sånn andre gradsligning, så ser den sånn ut. Vi skal lære mer om plotting senere, så det trenger vi ikke å tenke på nå, men sånn ser resultatet ut når denne plottes. Her har vi et koordinatsystem med y-akse og x-akse. Og da ser vi at dersom vi ønsker å finne nullpunktene, så er de bestemt ved at f av x lik 0, altså at funksjonsverdien er lik 0. Og funksjonsverdien er lik 0 i dette punktet, og i dette punktet. Så her ser vi rett og slett at den grafiske løsning, som bare er stirremetoden om du vil, så er det i dette tilfellet x1 lik 1 og x2 lik 5. Det er løsninga til denne ligninga, nullpunktene. Og da kan vi skrive om denne funksjonen f av x på følgende måte, altså x i andre minus 6x pluss 5, den kan skrives på formen x minus 1, x minus 5. Og det innser vi ved å gå baklengst, nemlig å ta den gangen den, så får vi x i andre, den gangen den, så får vi minus 5x, den gangen den, så får vi minus x, og den gangen den, altså minus 1 ganger minus 5, som blir pluss 5. Det her er ganske hensiktsmessig, fordi at det vi nå ser, er at det er enkelt å rettferdiggjøre og forstå hvorfor nullpunktene er som de er. For hvis vi setter inn x lik 1 her, så får vi 1 minus 1 som er 0, og 0 ganger et eller annet som er endelig er alltid 0. Så x lik 1 er et nullpunkt. Tilsvarende. Om vi setter inn x lik 5 her, så får vi 5 minus 5 som er 0, ganger etter en annen som er endelig, og det er 0. Så x lik 5 er også et nullpunkt her. Så ved å skrive det på denne måten, så kan vi nesten ved stirremetoden se hva nullpunktene er. Og denne måten å skrive på er på faktorisert form. Faktorisert form. Faktorisert fordi at det er et eller annet ledd gange et annet ledd. Her derimot er det bare minus og pluss, så dette er ikke på faktorisert form. La oss se på læresetninga tilhørende dette her. Den ser sånn ut. Og den sier at dersom vi har en andre gradsligning og ønsker å finne nullpunktene til dem, altså det her, så har det løsninger som også kalles røtter ved hjelp av denne formelen og denne formelen, som kalles ABC-formelen. Og som vi nevnte på forrige side, så kan da denne andre gradsligningen faktoriseres på følgende måte. Legg merke til at det står en A foran her, og det er denne A-en. Det skal vi snart komme tilbake til. Løsningsmengden til denne ABC-formelen og en andre gradsligning er dette. Det betyr at vi kan ha to, ei eller ingen løsning for ABC-formelen. Og hvis vi kaller denne her, dette leddet som står inni kvadratrota, for det som er kalles diskriminant, så ser vi det at dersom den er positiv, altså at det er
positivt tall totalt inni kvadratrota, så har vi to løsninger, som altså disse to løsningene her. Om det bare om b andre minus 4ac lik 0, så betyr det at kvadratrota av 0 0, og da står vi igjen, følger den bort og den bort, og vi står igjen bare med minus b del på 2a. Og da disse to sammenfallende, og vi har bare en løsning. Og den tredje muligheten at dersom det som står inne i kvadratrota negativt, så det ingen løsning, for det, at det går ikke an å ta kvadratrota av et negativt tall. Så ønsker jeg å legge og kommentere da, at vi har ikke kompleks analyse i dette kurset. Så dette de tre mulighetene vi har ved hjelp av ABC-formelen en andre gradsligning. Da har vi maks to løsninger, eller vi kan ha mindre. Dette var veldig teoretisk, så la oss se på det her litt mer skjematisk. Hvis vi har en andre gradsligning på denne formen, så kan det for eksempel være en sånn ligning. Men den vil jo aldri være null, for den kommer aldri hit ned, slik at denne her har ingen løsninger. Men vi kunne ha hatt en sånn situasjon. Og her ser vi at vi har et skjæringspunkt der, og vi har et skjæringspunkt der, og i disse to punkter som funksjonsverdien lik 0. Så i en sånn situasjon så har vi to løsninger. Vi kan også ha den situasjonen at den her akkurat toucher på toppen der, slik at vi har det ene nullpunktet, så her har vi en løsning. Så dette de tre mulige situasjonene vi har når vi har en andre gradsligning. Da har vi maks to løsninger eller mindre. La oss se på et konkret eksempel på anvendelse av ABC-formelen. Her ser vi at a lik minus 2. Vi har b lik minus 1. Og vi har c lik 1. Da, og vi ønsker å finne nullpunkter, som bestemt ved f av x lik 0, og da sier ABC-formelen at x lik minus b pluss minus kvadratrota av b i andre minus 4ac delt på 2 ganger a. Og da setter vi inn da, for tallene våre som lik minus b, som minus 1, pluss minus kvadratrota av minus 1 i andre, minus 4a, som minus 2, ganger c, som 1. Delt på 2 ganger a, som minus 2. Og minus og minus til pluss, så det blir pluss 1, pluss minus kvadratrota av. Minus 1 i andre 1, og minus her gir pluss, og 4 ganger 2 8, så det blir 1 pluss 8, det blir 9. Og 2 ganger 2 4, og minus, så det blir minus 4. Så dette her 1 pluss minus kvadratrota av 9 3, minus 4. Og det gir at x1 blir lik 1, eller x2 minus 1, og x2 lik en halv. Det en mulig løsning. Så hvis vi plotter en sånn funksjon, så ser den sånn ut. Og da ser vi også det at den grafiske løsningen, det ser vi her i minus 1, det jo den, og pluss en halv som der. Så den grafiske og den analytiske løsningen sammenfallende, sånn som det må være og skal være. Så analytisk løsning denne, grafisk løsning den her. Da kan vi
skrive den her på følgende faktoriserte form, at f av x da, som minus 2x I andre minus x pluss 1, den kan skrives på formen. A, husk på det, x minus x1 gange x minus x2. Så som sagt, husk på den a'en her som står I læresetningen vår. Det den a'en som står foran der. Og her vår a minus 2, som vi må ha her, lik minus 2 gange x minus x1, og x1 minus 1, x minus x2 som en halv, og det det samme som minus 2 gange x minus og minus til pluss, og x minus en halv. Så her har vi faktorisert f av x, og vi har funnet nullpunktene til f av x. Så det en sammenheng for en variansligning mellom nullpunkter og faktorisering, og det det denne læresetningen sier, blant annet. Den sier også eksplisitt hvordan vi finner nullpunktene til andre gradsligningene.